Ragnhild Jølsen, Rikka Gahn, romaner og fortellinger. Første gang utgitt i 1904. Boken fortsetter i Fernanda Mona. Lest inn for Norsk Lyd- og Blindeskriftbibliotek i 1990 av Karin Lunden. Innledning. Sorte Logan går suse med sitt søvnige ekko. Og trerøttene skalv nede i haven. Sol kom gnistrende ved sommertid, klar og sterk som bare sommersol kan gnistre. Maktet ikke gnistre i noget på gan. Ikke i en taksten på møne. Ikke i en enslig rute. Det torde da tjene som en lignelse dette, hvordan gan går ved sjøen nu ikke lenger hørte dagen til, slik den lukket seg sammen. Tett og tverr, og sov i sin fallende storhet. Men når mørket kom sivende opp av vannet og ut av skogen, når månen kom glidende illerød over sjøen, når skyggene leiret seg sorte og dype, da var det at Gan Gårds hus våknet og vokste. Og der ble en mummel av historier og minner, en sus og en visk, som av mennesker der hadde levet, og sang der gnistret i mørket. På loftet på gan sto et kobberkar. En gang hadde det skinnet utenfor en kirkesport. I et veggskap på gan sto et beger av ler, og av det beger torde ingen drikke. På en hylle på gan lå en bøyle av jern. Med den hadde en frue festet sine folk til veggen. Fru Brynhilda var hun kalt, denne mektige frue. Fra hennes tid skrev det seg kanskje det underlige beger av ler, det med de kronrakede munker i bønn. De der i lys av en svinnende dag ble til kvinner på rad i en galge. Mens galgen dannedes av begerets rand, hvorpå de uleselige siffre sto risset. Og fra hennes tid skrev det seg kanskje det irrede kar av kobber. Det der var smidd av en rømling fra Sverige. Han som var ung og deilig, med slanke hender og brennende øyne, og blått blod under den sotede hud. Men det være nu som det ville med karet og begeret. Ett saas forvisst, at fra fru byen Hilda skrev seg selve Gan Gård ved sjøen. For det var hun som hadde bygget den med dens mange vinduer og hemmelige gang. Med dens piper på taket og stentrapp foran porten. Og det var hun som hadde anlagt den store have. Og pleiet og stelt om den år efter år. Alltid mens hun holdt sin egen rettergang. Og ikke så noen overmann på jord. Alt imens håret grånet, og hun drev den store overmann i møte. Ham, for hvem menneskekraft er som et virvlende løv. Men fru Brynhildas døttere hadde en ulykke rammet. Og de hadde måttet rømme fra morsgården, inn i skogene, bort i fjellene. Få visste hvor. Før der vokste opp en slekt ute i bygden. En med sterke kvinner og svake menn.